IKA har nok en gang sendt oss til den selvforsynte bonden Jonas Morstad, og her har det regnet, Jonas. Ja, det kan man si, og så bygde jeg gården en naturlig dump i terrenget, og da samlet det seg en del vann inne i huset. Faktisk ganske mye vann, som du kan se. Så 50% på alt vann fra olden hos IKA, det kanskje ikke så interessant for deg akkurat. Nei, jeg bare slenger ut en øsegav fra senga, heiser opp og siler gjennom en gammel underbukse, så har jeg deilig drikkevann rett fra gulvet. Det blir ikke noe mindre utørst av det. Men vi andre får i hvert fall alt vann fra olden til 50% rabatt hos IKA.